Vi trodde jo at vi var vittne til Singletowns første sex forrige uke, da Irina og Marius hoppet til køys, men det viser seg å være feil. Ja, for to av deltakerne har visst holdt på en aldri så liten, skal kalle det uskyldig, sexhemmelighet. Se på dette. Skal du da? Stig på. Oi, oi, oi. Oi, det var fin. Ja, det var... Sær! Wow. Dere er på glamping. Hva skjer her? Nei, vi koser oss. Det var veldig deilig å ha og bli kjent med hverandre uten kamera også. De satte jo opp sånne GoPro-kamera, men de fikk lov til å skru av da. Så dere skrudde av de ganske fort? Ja. Ja, ok, jeg skjønner. Nei, men vi ville kose oss litt alene og slippe at vi skulle bli filmet hele tiden og bli kjent med hverandre på en litt annen måte. Ja, for dere har kjørt en ganske tydelig strategi der på at det som skjedde i det teltet der, blir i det teltet der. Nei, vi hadde det koselig. Vi hadde det. Hva er det, lukk? Ja, jeg tror det. Alle skjønner jo egentlig hva som skjedde inne. Hva skjedde inne i teltet? Hadde dere elskov i teltet? Ja, vi hadde det. Altså, jeg fikk faktisk tilbud om å overnatte noen ganger også, men jeg takket faktisk nei. Så jeg tror både meg og Mathias ikke hadde lyst til å ha sex på TV, egentlig. Og hvis vi hadde havnet på rommet her, så tror jeg ikke vi hadde klart å holde oss.